Hei alle sammen. Jeg blitt utfordret til å si noe om hva jeg savner nå i påsken. Og det klart, da må jeg jo svare at vi savner hytta på fjellet, ski og hvite vidder, og spise appelsin og kvikklunch opp i snøfonn. Det er fantastiske ting som vi vanligvis fyller påsken med, og som vi savner nå. Men jeg savner også muligheten til å komme hjem til Fjell kirke andre påskedag. Påsken i ord og toner, det er en fantastisk måte å feire påske på, synes vi, og få med oss det viktigste budskapet. Nå er det jo sånn at uvanlige tider, det krever kanskje litt uvanlige bilder, og nå ser dere altså at jeg skal ut på en sykkeltur. Det er ikke så ofte dere ser meg i treningstøy, men skinnet bedrar altså. Jeg er ikke fryktelig sprek, men jeg må prøve å holde skrotten i gang. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle sunget en sang, men så er jeg litt sånn smågruggen i halsen, synger ikke så mye om dagen, så det får heller bli en annen gang. Men jeg kom på en sang av Bjørn Eidsvåg som jeg synes er så flott, og som favner både påsken og livet ganske godt. En mager mann som stille lider, evig Gud til alle tider, i himmel og på jord, vår frelser og vår bror. Det er en sang dere kan høre på YouTube. Søk den opp, den heter Til alle tider, Bjørn Eidsvåg. Og det er påskebudskapet og på en måte kirkens budskap i en sang. Lager en flott, høy himmel over livet vårt. Jeg ønsker dere alle en riktig god påske, og så håper jeg at det ikke går så lenge til vi ses igjen borte i kirken vår, og møtes til fellesskap der. Ha det godt alle sammen. Nå skal jeg ut til Kleverehagen.